When you're going hard, you need trainingblog.com is the place for you to log on. Keep track of your progress for long. Feel top of the world and so strong. It's a social network for those that do work. Lifting and training until your veins will burst. No more complaining until you're famous. Until you're placing in the Hall of Fame. Cause you can compare all across the globe. In the country or your area code. You can keep track of your personal best. On track to work until you beat the rest. If it's for fun or if you're an athlete. Improving at sports or running a track meet. Leave it to training blog for your tracking. See workouts and social interacting. Trainingblog.com got you lifted to a whole new level, as God is my witness. No pain, no gain when you train to win. Log on and you'll never look the same again. På jordkloden lever det I dag over 7 milliarder mennesker. Blant dem en mann med utenomjordiske krefter. Den 22 år gamle Carl Yngvar Christensen fra Elverum I Hedmark verdens sterkeste. Vi skjønte det ved første gangs møte at han var noe uten det vanlige. Hans utvikling kan man ikke rett og slett sammenligne med andre. Og det ingen som jeg kjenner til I hvert fall som har tilsvarende fremgang med den type trening. Han den største, og han blir jo kalt både Kong Carl og en legende. Remember to log your trainings at trainingblog.com. The premier tool for powerlifters, weightlifters and strongmen. Brumunddal Atletklubb. Av alle steder det her noen av landets sterkeste menn og kvinner holder til. Du trenger ikke hele bygda for å løfte, vet du. Det nok med en gå inn. Og det var hit Carl Yngvar kom som 17-åring. Ja. Altså, jeg må innrømme jeg var litt, litt satt ut når jeg så han første gang. Først og fremst har jeg aldri sett en ungdom, han var jo 17 år gammel, som var så fysisk utviklet som Carl. Så jeg hadde ikke erfaring med disse ekstreme talentene. Og karrierens høydepunkt så langt kom I mai under EM I Ukraina. Jeg hadde jo ikke forventet det resultatet han gjorde på EM. Så juniorrekorder og ungdomsrekorder, det har han satt tidligere, men nå satt han altså totalrekorden for senior. Og han altså junior neste år, og det helt uhørt bra. Det har vi aldri sett tidligere. I styrkeløft det tre øvelser som gjelder. Markløft. Benkpress. Og knebøy. Den som står med flest kilo sammenlagt vinneren. Og til nå har det vært Carl Yngvar. Egenskaper? Ja. Jeg liker egentlig å basere på meg selv som en vanlig person med vanlige egenskaper. Carl Yngvar Christensen ikke en vanlig person med vanlige egenskaper. For 22-åringen har nemlig løftet like mye I knebøy som vekta på denne kua.
I benkpress rekorden hans utrolige 322,5 kilo, omtrent det samme som en liten barnehage. I markløft har han løftet tilsvarende en Harley Davidson. Hvis du tar med mannen som sitter oppe, Erik fra Elverum, og full tank. Tilsammen vekta på en bil. Det har ingen andre klart i hele verden. En helt vanlig person? Tja. Norgesmesterskapet i Brumunddal blir aldri spennende. For en mann i en helt egen klasse. Små steg, en, to. Stiv opp. Bøy. Ned ut. Upp i knene. Ny Norgesrekord setter han også. 330 kilo i benkpress, og det er hans svakeste øvelse. Når han gjør det, så ser det nesten for enkelt ut. Altså. Det virker som det ikke koster noe. For konkurrentene går det tyngre. Nesten. Det 43. Jeg har dårlig rygg. Karl Yngvar viser igjen hvordan det skal gjøres. Se opp! Se opp! Ned! Ja, det er 1%. Junioren Karl Yngvar slår nestemann sammenlagt med utrolige 77,5 kilo. Men det finnes én ting som kan stoppe mannen med superkreftene. Det er temmelig vondt og kjenner at det er noe som... Jeg er borte fra der det skulle være, da, i rundt kneet, så må bare nå søke litt profesjonell hjelp på det der og høre hva de har å si. Da. Ja. Når du løftet i helgen, var det helt jævlig varmt? Ja, det var vondt, spesielt i knebøy. Det var ikke noe bedre etter, for å si det mildt. Så tok vi bare to løft i knebøy da, for å spare det mest mulig. Men, sånn at jeg burde ikke tatt noen, selvfølgelig. Når er det neste ting skjer nå? Nei, det er ikke noen konkurranse før i november nå, VM. Så det er jo lenge til den tiden, vet du, men skulle jeg ha trent litt i mellomtiden. Det er her Karl Yngvar skal kjempe om VM-gull. Puerto Rico. Som skiller seg fra Elverum på flere områder. Men én ting har Elverum og Puerto Rico til felles. Styrkeløft. For her i Aguadilla skal to av verdens sterkeste menn møtes til VM-duell. Viktor Tetsov fra Ukraina mot vår egen Carl Yngvar Christensen. Han som vinner VM i år, han er jo kongen. Samt altså... Uansett vektsklasse. Det er langt fra Puerto Rico til Elverum. Og på grunn av kneskaden er det nå lang vei til dit Carl Yngvar må være for å slå Viktor Tetsov. Dagen etter NM er det godt å få støtte fra familien. Er du fornøyd med gårdagen da, Carl? Ja, er det herlig? Ja, det er det. Det er det. Det var en god... Men du var jo litt i tvil på forhånd, da. Ja, da var det på grunn av kneet, vet du. Ja, men jeg var ikke i tvil, jeg. Du kommer til å legge opp løpet slik at healing er neste step. Ja, og så er det litt et problem, vet du, at hvis du bare skal drive og heale, som du sier, når skal man da bli sterkere?
Jo, men det er jo også... Det er også bruker jeg at han har fått over med øya, vet du, Karl. Dette er over med her. Ja, det er fryktelig kjekt å bruke når man skal løse situasjonen som er vanskelig. Ja, ikke sant? Ja. Det man har. Karl Yngvar har kanskje arvet hodet til bestefar, men hvem i familien han har fått kroppen fra, forblir en gåte. Jeg vet ikke om han... Jeg tror ikke han har det fra. Jeg tror det er noe han har fått selv, tror jeg. Jeg hører elever jeg har på skolen som sier «Å, det er så rart, Vibeke, at du har en sønn som er så sterk». Men det er litt uvirkelig. 20. juni 1990 kom han til verden. Det var tidlig klart at det var noe spesielt med Karl Yngvar. Når du tok en som baby, så var det ikke noe... Det var et fast lite babybarn, liksom. Når du tok i andre sine barn, ettåringer, så var det helt annerledes. Og det var sånn andre sa også, at når de tok i Karl Yngvar, så var det liksom... Oi, her var det muskler allerede. Han drev med bortimot alt som har vært registrert av idretter. Han var veldig sprek, veldig motorisk. Han brukte ikke så veldig mange minuttene på å ta de forskjellige idrettene som han fant det for godt å bli med på, da. Og det var særlig én idrett som opptok Karl Yngvar tidlig i ungdomsårene. Nei, jeg var ikke veldig god. Jeg var god på det laveste nivået. På det laveste nivået, ja. Karl Yngvar var et av de største snøbrett-talentene i Norge. Noe blant annet denne resultatlista vitner om. For bak idrettstalentet finner vi Mikkel Bang, som i dag er i verdenseliten. Nå prøver jeg å logge meg inn på en russiskspråklig utgave av Facebook. Der jeg har laget meg en profil for å prøve å finne igjen en del av konkurrentene mine, da, spesielt fra Russland og Ukraina. Sånn ser Karl Yngvar ut på russisk Facebook. De tror jeg er advokat Brynjar Meling. I første er jeg veldig interessert i hva de holder på med, litt sånn, kanskje for å se noen treningsfilmer og litt sånn, da. Og så er det jo litt artig da, å luske bak finnens linjer, da. Og snike litt rundt der. Her er Viktor Tesov fra Ukraina, som vi har aldri konkurrert mot hverandre før, for han har tidligere gått i en lavere vektklasse. Men antatt på papiret, da, så er dette min hardeste konkurrent i verden akkurat nå. Dette er fra det ukrainske mesterskapet i februar, der han løftet 360 kilo i benkpress. Nei, det er ikke noe annet å si om det, at det var veldig lett. Men han er ekstremt bra i benkpress, da det skal sies det. Det er på en måte hans øvelse, kan du si. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We're here in Aguadilla, Puerto Rico. 22 år gamle Karl Yngvar er fremdeles juniorløfter. Likevel er han en av favorittene under senior-VM i Puerto Rico, til tross for kneskaden han har slitt med i 8 måneder. Men skaden har ikke gått ut over benkpresstreningen. Og her skal Elveroms store sønn forsøke å tangere sin egen personlige rekord på 330 kilo. Rekorden din! Møtt! Skjøtt! Ja! Men muskelbunten fra Ukraina, Viktor Tesov, har skumle planer. Her prøver han seg like godt på ny offisiell verdensrekord, 357,5 kilo, hele 27,5 kilo mer enn Karl Yngvar. Oh,
Han må dermed se at rivalen har festet grepet sammenlagt før den neste disiplinen, knebøy. Øvelsen Carl Yngvar har hatt store problemer med på grunn av skaden i kneet. Det startet med et benbrudd, og for å få trent opp muskulaturen raskt, så begynte han å balansere på et tau du lagde ute i havnet her. Og da merket han jo at han hadde en muskulatur som reagerte enormt raskt. Det var en voldsom reaksjon på kort tid. Nei, det var jo en kompis og jeg som begynte da nede på pappa sitt gamle utstyr, gamle benkpressen til pappa da. Det var jo at han syntes det var gøy da, å trene og prøve å bli sterkere. Og fenomenet Carl Yngvar ble sterkere. I konkurranseformen Strongman var han som 17-åring det største talentet verden noensinne hadde sett. Man skulle kanskje tro at en såpass stor motor som Carl Yngvar må ha ualminnelige mengder drivstoff. Nei, det er bare sånn du hører om i blader og på film, det. Jeg spiser noe forholdsvis vanlig oppsett, altså. Vanlig frokost, lunsj, middag og kveldsmat. Mat er viktig når man skal prestere både som byggingeniørstudent og som toppidrettsutøver på 163 kilo. Men Carl Yngvars kjøttkaker ser ikke ut til å hjelpe mot hans største hindring. For nå, 4 måneder før VM, er kneet vondere enn noen gang. Det er vondt også. Men er det bare på den toppen? Ja, toppen av kneskålen. Det er patella. Ja. Og så smertefullt er det at Carl Yngvar må dra til Luxemburg for å få hjelp av en tysk spesialist. So let me first check the structures. Legen legger ikke skjul på at skaden kan få dramatiske konsekvenser. And this tendon is, I would say, the most important one of a powerlifter or a weightlifter. And if this tendon breaks, it's finished. 22-åringen er nå tvunget til umiddelbart å ta en pause fra trening de neste 3 ukene. Reduce the training intensity till the problem is better, because if you increase during you still have pain, this will lead to nothing. Hvis jeg er nær, så er det er ikke så mye. Enda kan få en parsled innimellom. Hjemme er Carl Yngvar oppgitt og frustrert. Treningspausen har ikke hjulpet, og VM er like rundt hjørnet. Kneet har ikke blitt noe bedre, snarere tvertom. Du vet jo at resten av verden trener jo som bare det, ikke sant? Så da er det veldig dumt å sitte hjemme og ikke trene. Det vet du jo at det blir noe sterk. Jeg tenker at det hadde vært veldig synd hvis en idrettskarriere skulle stoppe på grunn av en skade. Kan det være at mirakelgutten som var spådd en plass i historiebøkene allerede har satt punktum? Now it's time for the big fish here that we do at Puerto Rico. 120 plus class. These are the big guys, the super heavyweights. Andre øvelse under VM i Puerto Rico står for tur. Knebøy er øvelsen Carl Yngvar har slitt med i 8 måneder. Usikkerheten har aldri vært større. Jeg tror vi må ta bare et forsøk om gangen, så ser vi hva slags tilbakemelding jeg får. Det er klart for det andre av 3 forsøk. Carl Yngvar skal legge 437,5 kilo på skuldrene, bare 7,5 kilo under hans personlige rekord. Lettelsen er stor. Kneet til Carl Yngvar har greid belastningen så langt. Men skal junioren ha sjanse på VM-gullet, må enda tyngre last til i siste forsøk. For her prøver Testsov seg på 435 kilo. Og klarer det. Ukraineren leder nå konkurransen sammenlagt. En konkurranse der enorme krefter er i sving. Og der konsekvensene kan være store,
om noe går galt. Jeg føler at jeg har et veldig stort ansvar i forhold til hensa hans. Det er ikke bare idretten livet dreier seg om. Han har jo et privatliv. Han skal gå gjennom en utdanning. Jeg har ikke lyst til å ødelegge ham, sier det sånn. Risikoen er stor, men Dietmar satser. Carl Yngvar skal forsøke å tangere sin egen personlig rekord på 445 kilo. Med skadeproblemene hadde ingen trodd det skulle være mulig. Går det galt her, kan karrieren være over. Carl Yngvar klart det utrolige. Før siste øvelse, markløft, er VM-gull nå innen rekkevidde. Nei, det er jo veldig imponerende. Det er ikke mer å si om det, men han er det også. Slik er det bare. Vi kunne ha løftet litt mer enn vi har gjort egentlig. Men jeg var veldig usikker i boy. Vi har kanskje mistet 7,5-10 kilo. Jeg håper ikke at det slår seg alt for negativt ut på slutten når vi har siste omgang i markløft. Carl Yngvars resultater har vakt oppsikt langt utenfor Elverums grenser. Også i forskningsmiljøene. For dem er han en gåte. Ja, i hvert fall når du ser på den ekstreme utviklingen han har hatt, både i økning i muskelmasse og styrke på de årene han nå driver mer seriøst med styrkeløft, så lurer vi litt på hva som gjør at han responderer så kraftig. Så da har muskelen både vokst litt i tykkelse, og den har blitt litt mer skråstilt, som er bra for kraftproduksjonen din. Tre, to, en, og gjør deg klar. Kom igjen nå. Tøy, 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 tøy. Kom an, kom an. Fantastisk, fantastisk jobba. Da var vi oppe, eller? Helt optimalt. Hva er rekorden på denne maskinen her, da? Vet du det? Ja, ok. Det vi ser på da er både hvor tykk den her, altså størrelsen på lårmuskulaturen, den er i hvert fall 2-3 ganger så tykk som en vanlig gutt på hans alder, minst. Inni muskelen så har muskelfiberne en viss retning, og det er sånn at jo skråere de muskelfiberne står, jo større mulighet har de også til å skape en kjempestor kraft i den scenen. Så det å ha skrå muskelfiber, sånn som Carl Yngvar har, er også en fordel da, i knebøy for eksempel. Det er jo mange som er i tvil om man er helt ren, da, og det er veldig mye spekulasjoner om det. Vi er jo helt sikre på at han er dopingfri, så det er jo aldri hyggelig å høre det, og kanskje det jukses her, liksom. Men internasjonalt har sporten en mørk fortid. Det har vært veldig mye, og det har jo vært og er fortsatt såpass mye at det er vanskelig for oss å få anerkjennelse fra IOC, da. Vi er veldig glad for at Antidoping Norge driver med sitt arbeid, fordi at på den måten så kan jo utøvere som Carl Yngvar og andre norske utøvere nå for all tid fremover dokumentere at de var dopingfri når de drev, for de blir kontrollert veldig ofte. For min del kan dopingkontrollørene komme hver dag, så vi har ikke noen å skylde.
Lyngvar er nå nærmere gullet enn noen hadde våget å drømme om. Foran tredje og avgjørende øvelse, markløft, ligger han i perfekt posisjon. Nå ligger en Karl med, sammen med trenerne Dietmar i en utmerket posisjon. De er sterkere enn konkurrenten. Så da lett han løfte først, og så vær de neste vekt, utifra det han har gjort forut. I sitt andre forsøk skal Viktor Testsov løfte 352,5 kilo, 15 kilo under rekorden til Karl Yngvar. Testsov mislykkes, og med kun ett løft igjen kan gullet glippe for Ukraina. For Testsov vet at Karl Yngvar normalt sett er mye bedre i markløft. Klemmer du skikkelig til nå? Er det sjansen? Testsov har presset på seg. Med bare ett gyldig løft må han få godkjent siste forsøk på 355 kilo. Viktor Testsov, Ukraina. Karl Yngvar skal nå avgjøre det hele. Klarer han å forbedre sin personlige rekord med 7,5 kilo, er junioren verdensmester. 375 kilo må opp fra bakken. 375 kilo på et dårlig kne. Karl Yngvar mister grepet før dommeren har gitt signalet. Gullet er tapt. Men dramatikken er ikke over. Why is there we must stand so long? It's been too long. Dietmar mener at dommeren til venstre i bildet her lar Karl Yngvar stå for det lenge før han senker armen. It's been too long. Og mens en tapper nordmann gratulerer ukrainerne, har juryen bestemt at Karl Yngvar skal få en ny sjanse. Karl Yngvar Kristiansen får se en ny attempt. Du lar liv. Men nå ser kroppen stopp. Men så ga huden etter. Sånn. Selvfølgelig grepet ga seg etter. Selvfølgelig. Jeg sto nå i hvert fall så høyt opp som jeg kom da, og ventet på nedsignalet. Men så var dommeren veldig sen med det signalet, så da det er begrenset hvor lenge jeg klarer å stå og holde den med stangen helt ute i fingertuppa der. Ukraineren setter ny verdensrekord med totalt 1147,5 kilo. Karl Yngvar lever opp til myten om seg selv. Til tross for dødt siste løft tar han VM-bronse. Han vil jo selvfølgelig vinne. Så, men jeg har merket at jeg har mistet mye trening i år, da. Så, og det merket jeg jo i dag spesielt. Jeg merket veldig fra starten av i Knebøy at det... Her burde man skulle gjerne ha trent mer, da. Men etter å ha slitt med skade i 8 måneder, er tredjeplass i VM alt annet enn et nederlag. Jeg tror at han kommer til å utvikle seg ganske mye. Og de som skal følge med til konkurrent i dag, de må skjerpe seg. For nå snakkes det høyt om nye utenomjordiske mål for Kong Karl. Nå har vi jo sett tall som vi opererer litt med. Ikke offisiell, men hva kan jeg si det igjen? 1200 kilo sammenlagt.
Det er jo mer enn noensinne noen har løftet. Hvis det gikk løft, så det ville vært sensasjon. Over 1200? Ja. Over 1250? Da vil jeg ikke si mer. Remember to log your trainings at trainingblog.com, the premier tool for powerlifters, weightlifters, and strongmen.